Salt med søte hanne på skal gjøre. Ja, det er
tre spiller seg med på dette med. Alle har hørt om tesæringer, og hun er veldig lita, og derfor kaller vi dette her for en tesæring, og dette for en spisesæring. Det betyder att hända stekepanna. Nu ska vi laga köttbullar med skej. Med hana. Mens vi är färdiga, då är det rätt på stekepanna. Vann oppi her, og nå
Nå skal jeg ta opp i grønnsakspjolen. Kanskje poteter og gulrot og den gode sausen, da. Du må alltid prøve smaken på sausen. Skal vi prøve disse medisterkakene? Det skal vi gjøre, ja. Jo, en gang. Bon appetit! Og godt nytt år! Happy New Year!